Jeg pleier å si det er mye større krangel innad de partiene enn mellom dem. Men hvorfor det er så mye av det i Arbeiderpartiet er jo at det er et såpass bredt parti. TV-serien Makta tar for seg de intense maktkampene i Arbeiderpartiet på 70- og 80-tallet. Og når en serie legger seg tett opp til virkeligheten, blir det ofte diskusjoner. Så mye av det har jo faktisk skjedd, og så har de skrudd det til noen hakk. Jeg hørte for eksempel at den famøse togturen, at det egentlig var bare folk som satt litt i hver sin stol og drakk seg fulle og sovnet etter hvert, men det er jo ikke god TV. Blant annet omtalen av festkulturen i partiet har fått mye kritikk for å bli for drøyt fremstilt, men er den helt fjern? Men jeg fikk faktisk med meg da jeg begynte som journalist den siste gullalderen på Tostrupskjelleren, som var dette møtestedet for journalister og politikere. Og det var jo noen av de som er i serien som hang der den gangen også. Og jeg hang med fordi jeg var i 20-årene, men jeg synes at disse gamle gutta som fortsatt hang med, det var imponert over den festkondisen de hadde. Og jeg ble ganske sjokkert over hvor vild kultur det var. Det var mye hard drikking. En som derimot får ros for å være virkelighetsnær er Katrine Thorborg Johansens tolkning av landsmoderen. Brundtland selv har lagt merke til denne stemmebruken, og da måtte vi nesten teste om man kan høre forskjell. Vi skal gjøre oss til dommere over et annet menneskes liv og fremtid. Å Gud, det var hardt. Det kom litt brått på, men det der var vel originalen. Det var serien. Det var serien. Der ser du. Vi skal gjøre oss til dommere over et annet menneskes liv og fremtid. Ja, i løpet av den tiden tror jeg det skal la seg gjøre. Det var bra. Ja, i løpet av den tiden tror jeg det skal la seg gjøre. Det er god dag, mann økseskaft. Det er Gro. Det er et kjent sitat. Det er god dag, mann økseskaft. Jeg er forberedt på det. Det er serien. Men hun er helt rått tonefall og alt mulig sånn. Men hun er helt forbløffende lik. Dette er ikke for å skryte, men jeg er rett og slett blitt veldig populær.